nå er vi inne på et område som var bred på i sommer, kan du si. Sant? Og til neste vår, da, hvor langt er han frem igjen da? Altså her legger vi bare ca. 4-5 meter snø, så det vil ligge an snø forbi den stabberen der. Det er ikke is. Nei, det legger seg opp snø da, så blir det brygger på seg litt is i båten, og det er snødekket. Det var is. Det er is. Det var is borte dit i båten. Der var det ren gammel is. Hører du hva han sier? Vi snakker om is 1500 år, så nå smelter. Jeg vil gjerne ha alle inn samtidig, for det ikke kommer ut nå. Det var stille. Hvor gammelt er det her som står nå? Den isen her, den er... Altså det laget der er vel 1500 år gammelt. Det mørke laget vi ser der. Det er 1500 år gammelt. The ice is 1500 år gammelt. Og disse fine legs. And that's height. 2 meters below your feet, we have dating of almost 3000 years old. Wow. Men dette er spesielt gammelt, hva? Nei, helt normalt. Så det som er på en måte settingen nå i hele Jotunheimen er at den virkelig gamle isen begynner å smelte ut. Den gamle isen? Inntil nå så har vi på en måte vært i nærheten av det nivået som var på 30-tallet. I de her fondene. Så, men akkurat nå, i fjor og i år, nå begynner det å smelte ut is. Plutselig er vi nede på is som er sånn, ja, vikingetid og eldre. Så opprinnelig var det sånn mulig å gå et rundt her, men nå har det halvparten smelt her. Dette er kopier av gammel spisning. Det er ikke autentisk. Det er ikke autentisk. Hva er det? Det kommer ut her. Det er sånn... Har dere funnet noe sånt her, eller? Er det... Ja, det er tilsvarende, ja. Jeg har vært med til arkeologen nå et par år, da. Men det er det eneste kjerneboer, hva er det? Er det 3000 her? Ja, vi har ikke tatt så mye kjerneprøver her enda. Vi har søkt om et større forskningsprosjekt nå for å ta kjerneprøver egentlig i hele Jotunheimen. Ja. Så vi har ikke noe særlig datering. Det er ikke de eldste som jeg har hørt om før, det var 500 år. På Nordpolen eller på Polen. Ja, altså på Polen er det mye eldre. Ja. Så de fra Sydpolen for eksempel, er det vel mange tilbake hvor det er. Derfor, man sier at i den klimasammenhengen så har du jo snakket om at det har ikke vært en så rask oppakkumulering av CO2 i atmosfæren, sånn at du sjekker de luftbobbene. Ja, men de luftbobbene, ja. Så de der, det er 1500 år. Nei, det er mye lenger. Altså, jeg husker ikke hvor langt tilbake det er, snakket millioner av år tilbake. Og de er til Antarktis. Ja, akkurat. Så diskusjonen der har på en måte vært om de luftbobbene er representative da. For, ja, hvor skulle de ikke være representative? Nei, det ser jeg ikke egentlig. Jeg kjører hva jeg mener.